Hei hopp, det er Ingrid fra Grønnsopp. I dag så er det altså onsdag. Jeg sto opp klokka 8 i dag fordi jeg måtte... Altså, det her er en vlogg videre fra den ryddebloggen. Det er dagen etter den ryddebloggen. Så jeg sto opp klokka 8 fordi jeg måtte levere en video til godkjenning. Og da måtte jeg redigere den ferdig først. Så den eksporteres nå. Jeg lagde meg til og med egg til frokost i dag. Dere som har fulgt meg lenge vet at jeg tåler ikke egg. Jeg tåler egg i mat, men jeg tåler ikke stekt egg, kokt egg, sånn. Men nå gikk det ganske bra. Jeg lagde en avokadotoast med egg på toppen. Stekt egg. Det gikk jo ikke bra, for jeg måtte rett på do. Men det er ikke så uggent i magen som det pleier å være. Så jeg overlever det for, ja, kommer jo ikke til å lage det ganske ofte, men jeg kan lage det innimellom. Så nå tenkte jeg gjøre hudpleierutina mi. Jeg bruker da hyaluronic acid serumet fra The Ordinary hver morgen, eller hver til daghudpleien min. Så de som ikke vet hva den gjør, så fukter den huden. Og den her har jeg brukt i snart et år, så jeg er veldig, veldig, veldig fornøyd med den. Jeg er litt sånn fjern da, fordi jeg sovna rundt, ja, litt over 1 i natt, og så sto jeg på 8. Eller jeg våkna litt før 8 til og med. Jeg våkna meg selv klokka 7, fordi de bygger ute her. Så jeg våkner av dem. Så jeg kjøper meg en ny dagkrem. Eller, det her er jo en moisturizing lotion, som du kan bruke på hele kroppen, men det er, jeg har sett veldig mye på TikTok om den her, at folk bruker den i ansiktet og får helt dunder hud og alt sånt der. Så er CeraVe for dry to very dry skin. Så det er en stor pakke, en stor, så den varer lenge. Det er en veldig lett og fuktgivende ansiktskrem. Og den får man kjøpe på apoteket. Jeg kjøpte den på apotek 1, tror jeg. Eller Vitus, eller Boost. Jeg husker ikke. Kjøpte den i hvert fall på apoteket på Storo. Den har vært utsolgt ganske mange steder i Tønsberg, så jeg er veldig glad at jeg fikk tak i den, for den er altså så god, og den bare føles så bra på huden. I dag så blir prosjekt rydde opp resten. I dag så blir det prosjekt rydde opp resten av leiligheten, eller støvsuge og teppe støv og sånt, men jeg kjenner at jeg må slappe litt av, for jeg har ikke hatt tid til å slappe av. Jeg spiste seriøst bare frokost, det var det jeg fikk slappe av, og så måtte jeg redigere. Men jeg er veldig da, er dårlig fra de egga, så jeg må vente litt, men så skal jeg begynne å rydde rundt i leiligheten her, fordi det trengs, for å si det sånn. Jeg fikk gjort ganske mye i går, det gjorde jeg, men det er mest sånn ting man egentlig ikke ser. Så skal jeg bare se litt på YouTube, slappe av, og så tenker jeg at jeg kommer tilbake når vi setter i gang og rydder. When we wake, hear the birds and see the sun, side by side our fears are done. All the good times just begun. We know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. August. Whoops. Hei sånn. Jeg tenkte bare å vlogge litt i dag også, fordi jeg tenker at mens jeg venter på at denne motivasjonen min, jeg ble feil, inspirasjonen min skal komme, så kan jeg uansett bare vlogge litt imens. Klokka er i hvert fall 10:30. Jeg sto klokka 8, lagde frokost som dere så, og kaffe og sånn. Jeg har et telefonmøte klokka 12 angående Icon Beauty. Jeg vil bare forklare det sånn nå, fordi det er mange folk som er sånn, det er jo ikke ditt merke, du har ikke laget det her merket, det er bare en collab og sånn og sånn og sånn. Og la meg forklare. Jeg eier ikke dette her make-up-brandet, men jeg har vært med å skape det, og vært med å lansere det, og jeg er på en måte det norske ansiktet til Icon Beauty. Og når det er Icon Beauty by Amalie, så er det mine produkter som jeg har lagd, bestemt alt meg selv, det er min idé, mine ting, ikke sant? Selv om jeg ikke eier merket, så betyr ikke det at det ikke er mitt, og at det er at jeg er også en del av det merket. L Basics, som er et firma som også har laget
Glød, og Sofie Elise og Camilla Pil. De eier Icon Beauty. Det er et samarbeid mellom meg og Icon Beauty. Nei, meg og Elbasics. Og ja, de eier det. Men jeg er også, hva skal jeg si, ambassadør. Det er feil å si også, fordi jeg har vært med å lage det. Jeg som har promotert sminka. Fordi det er mitt navn. Og når de bruker da mitt navn på ting, så er det også mitt. Og jeg synes egentlig det er veldig fint at jeg ikke er noe deleier eller noen ting. Fordi det er alt for mye juridisk og økonomisk som jeg føler jeg er for ung til å takle nå. Alt for mye, enda mer ansvar enn det jeg allerede har. Og jeg vil bare forklare det at jeg eier det ikke. Men jeg markerer det som annonse for eget merke. Fordi jeg har forhørt meg med Elbasics. Og de vi jobber med. Så jeg hadde aldri skrevet det om ikke det er det som er riktig å skrive. Elbasics har sagt at jeg skal skrive det, og Splay har sagt at jeg skal skrive det. Og da blir det sånn, fordi jeg har vært med å skape dette merket her fra start, så å si start, i over et år har vi jobbet med det her. Og det er ikke bare den kolleksjonen som er nå som kommer, det kommer jo masse mer. Det er i hvert fall to nye lanseringer som jeg vet om, som allerede er planlagt. Så jeg er ikke ferdig, bitch, jeg har nettopp bare begynt. Men jeg vil bare komme innom her og snakke om den nye mascaraen som vi har lansert. Det er en volummaskara som er svart, og den er så himmela bra. Dere vet liksom når dere vil ha volum, men separerte vipper og komme til i krigere kroker. Denne. Kosten ser sånn her ut. Ja, ikke sant? Hallo. Fy faen, ass. Kosten ser sånn her ut. Den har supersmå. Fy faen, kan den skjerpe seg? Kosten ser sånn her ut. Den har supersmå tagger, og så har den en liten del som på en måte er en ball med litt sånn, som gjør at du kommer ordentlig inn overalt. Jeg pleier å bruke den her da, nå som jeg ikke har vipper. Så er jeg også veldig glad i å gå uten mascara, men hvis jeg skal ha mascara, så bruker jeg den her. Jeg vil bare si at den koster 199 kroner på både Cubus, Vita, Icon Beauty og Lyko. Heisan, den her vloggen er jo spilt inn for en god stund siden. Det var jo i slutten av august. Nå er det september. Så jeg skulle bare si det at hvis ikke dere har fått det med dere, så har Vita nå tilbud på Icon Beauty mascaraen til 159 kroner. Så hos Vita så koster den ikke 199, der koster den 159. Så dere vil ikke gå glipp av det. I det hele tatt, go shop, go shop, go shop. Jeg har hatt venninner som har testet den her siden lenge før den kom ut, og de har sagt at den er så bra, og det er en av favorittmaskarene deres. Noe som jeg setter sykt stor pris på. Som ikke du har plukket opp en mascara enda, og du elsker mascara, og du bruker det hele tiden, og du elsker volum, lengde og fyldighet og separerte vipper. This is for you. I'm very happy with it. Buy it. Hei! Nå er det dagen etter. Det er fredag! Det er snart helg! Jeg skal bare jobbe ferdig det jeg skal i dag, så tar jeg også helg. Det er litt rotete her med klær, fordi at jeg har ikke spilt inn try-on enda. Jeg filmet hålen. Filmet hålen til de klærne for 2 dager siden. Klokka er nå 13:30. Jeg har vært og fikset neglene mine. Nå soler hun neglakademi som vanlig. Det er jo mammaen til Katrin, venninna mi. Og nå tok vi svarte, så jeg føler meg litt sånn, don't fuck with me today or the rest of the next 2-3 weeks. Så jeg har vært på butikken, kjøpt inn mat. Katrin skal sove hos meg i natt, så drar vi til Oslo i morgen. Men først så har jeg mottatt Desenio pakka som jeg bestilte med disse posterne, fordi jeg skal bytte ut. Og jeg gleder meg så sykt til å bytte bilder nå, det er helt sykt. Og det her er ikke noe betalt samarbeid. Jeg har hatt samarbeid med de tidligere, men nå kjøpte jeg bare for egne penger. Så her er de. Skal vi se da. Jeg får bare henge de opp nå, og så får dere egentlig bare se når det er klart, fordi at jeg er så redd for å ødelegge de eller noe sånt. Kjør en montasj! Jeg vet ikke om jeg skal ha det bildet der, eller om jeg skal ha dette bildet der, om jeg skal bytte på, fordi det blir jo to av samme her. Men det synes jo ikke hvis jeg har, jeg vet ikke. Men det er i hvert fall bare et bilde av noen strå som er her. Så er det et abstrakt bilde her av naken dame, tror jeg. Og her er det et abstrakt bilde av noen som kysser. Så skal jeg henge opp på rommet, og de jeg har på rommet akkurat nå er jo Namaste in bed og de to maleriene der. Men det skal vi få fikse på.
Sånn ble det. Jeg bestilte en dame med en pupp med piercing i, og en annen med en hånd og en sigarett, og så den her over senga som bare er et abstrakt online-bilde av en dame med en pupp. Så veldig fornøyd, egentlig. Synes det ble mye finere enn det jeg hadde. Hei og hopp, din jækla fluesopp. I dag er det mandag. Klokka er 1. Jeg har vært oppe fra klokka 8-9 i dag, jobbet, slappet av, spist frokost, whatever. Det da sier jeg hver gang. Som at jeg skal liksom rettferdiggjøre at ja, jeg har stått opp tidlig i dag. Selv om jeg ser som en fis. I dag så er planen, altså nå sitter jeg og redigerer på en video som sikkert er ute før den her. For det er Collective Haul. Jeg gleder meg så til å dra til frisøren denne uka her. Dere ser jo liksom det henger og slingrer. I'm excited. Og så skal jeg ha nye extensions, så jeg gleder meg veldig til det. Nå så skal jeg vaske klær og gjøre sånne husmorkjedelige ting. Så det her er meg i dag. Yes. Det her er liksom torsdagens hår. Jeg har ikke vasket håret mitt enda, det er mandag i dag. Jeg vasket det på torsdag for uke. Ja, nei, vet du hva? Jeg skal vaske klær. Dere får følge med. Ikke en dritt kommer til å skje i dag utenom at jeg skal trene. That's it. Og jobbe og gjøre ditt. Yes. Jeg har hoppet inn flusopp. Nå er det fredag, det er helg! I dag er kroppen min så sliten. Jeg har sikkert veldig mye fra trening og generelt bare livet. Jeg er jo veldig fan av å bruke varme på håret mitt. Som dere kanskje vet, fordi jeg vet ikke, jeg føler bare, spesielt når jeg har extension, så håret er kjempefint, altså det er ikke det. Men her nede så føler jeg det bare er helt livløst. Det har en tendens til at når jeg har extension hår, at det blir litt sånn, det ser liksom litt sånn frizzy ut nederst i håret, fordi det er veldig mye hår som ikke er mitt. I går så fikk jeg pakka som jeg har bestilt, hvor jeg har investert i en ordentlig rettetang. Jeg har kun brukt rettetanger, tanger, som man får kjøpe på Power, eller Elkjøp, eller sånne type elektriske butikker. Elektriske butikker? Ja, dere skjønner, elektrovarebutikker, eller hva faen det er for noe. Så, jeg svidda nesten 3000 kroner på en fuckings rettetang. Men, jeg har hørt så mye bra om den her, og den er veldig ny, og den er veldig fin. Så jeg har bestilt meg GHD, Platinum Plus rettetang, som altså ser helt fantastisk ut. Og det kommer med en sånn her bag som er perfekt, og pluss en sånn beskytter her, som også er perfekt, som er laget av silikon. Jeg har ikke brukt den rettetangen her enda, fordi jeg fikk den i går, og jeg tenkte at i dag så skal jeg bruke den. Jeg er veldig fan av å ikke rette håret, men bølge eller krølle eller bøye håret, sånn at alle disse layersene kommer frem. Så jeg tenker at vi bare plugger den inn, og så skal jeg lage en first impression her med dere. Så kan dere også se litt av hvordan jeg gjør det da, når jeg... Ja, ok, så dette var jo lett, eller? Så kan dere se hvordan jeg gjør det når jeg fikser håret mitt vanlig, for det er det en del som jeg spurte om. Det som er så fint med den her... Hei! Så det er bare en varmeinnstilling på den her da. I hvert fall det jeg liker med den her er for det første designet. Den er ekstremt fint. Ja, men jøss, er den ferdig nå? Den var ferdig på 0,9, så i hvert fall designet på den er ekstremt fint. Den har sjukt fin farge, men det jeg liker best med den er den delen her, selvfølgelig, at den er såpass rund. Jeg er jo den siste til å prøve å forklare ting. Det jeg gjør først er å seksjonere håret litt. Så bruker jeg favoritt Heat Protection / Hold Sprayen fra Sebastian. Jeg pleier bare å grede igjennom etter jeg har sprayet den på, sånn at det skal spre seg. Jeg pleier alltid å på en måte rette igjennom håret en gang. Og så gjør jeg altså sånn her, og bøyer det nederst her. Sånn at den lager en liten sånn. Da legger jeg den bak. Så gjør jeg det her da om hele håret. Og det jeg liker med den er at den er ekstremt glatt. Skjønner dere hva jeg mener? Den bare glir gjennom håret som en drøm. Skjønner dere hva jeg mener, eller? Og så er den veldig lett. Den er ikke sånn tung og irriterende. Nei, den her likte jeg, altså. Nå kan dere få en liten følelse av hva jeg gjør. Jeg bøyer det bare litt sånn. Dette er når jeg skal rette det med en sånn fjong-style. Så da kommer jeg tilbake når jeg egentlig har gjort hele håret, og så liker jeg dere. Så... Sånn her ble det. Nå skal jeg bare gå igjennom med fingrene mine for å smute det litt ut. Altså, wow! Se på det her! Perfekte layer som legger seg perfekt. Det jeg liker aller best med det er det at det liksom... Du vet, mange rettetanger lugger og liksom lager sånn at håret blir sånn floket og ekkelt. Og det kjennes dødt og tørt ut. Den her gjorde ikke det. Så jeg vil absolutt si at det er verdt å bruke litt mer penger på en rettetann. Veldig verdt det, veldig fornøyd. Så
Wow.